streetwear kalt for meg, det er frihet til å utfordre seg selv til å klare ting man aldri hadde trodd man skulle få til. Street workout er en form for egenmerkstrening, der du bruker din egen kropp da, som motstand. Og det eneste som egentlig som er motstand, da, det er gravitasjon og vekta di. Det som fikk meg til å starte med det her, var det at jeg hadde en litt over middels ivrig venn som dro meg på det her, og da i starten tenkte jeg, ja, vi får bare prøve. Og så så vi liksom at du faktisk klarte å bygge en ekstrem styrke ut av å kun løfte din egen kroppsvekt. Da ble det jo enda mer gøy, så da tok vi det til et helt nytt nivå, og da utviklet seg til å bli ekstremt moro. Mye av grunnen til at egenvektstrening har blitt så populært i Norge som det nå begynner å bli, er rett og slett det at det er så mye mer leken, det er så mye mer gøy. Fokuset ligger på treninger i seg selv, og ikke bare på det målet man skal oppnå med å drive med trening. Bare å kunne jobbe med egen kroppsvekt og bli sterkere og få til ting som man ikke kunne drømt om å få til før. Kroppskontroll. 3, ferdig. Kom igjen. 4. Folk samler seg i lag i den sporten her. At man i stedet for å bryte ut og være enkeltindivider som holder på med for seg selv og sånne ting, så samler man seg i grupper, vil gjøre hverandre bedre for å, jeg vet ikke, kanskje skape mer konkurranse også. Det blir kjapt veldig sånn din ekstra familie, som du bare kan begynne å lene deg litt på, bli inspirert av. Jeg tror det er jo vanvittig inkluderende også, hvordan det er for mange at man møtes og på en måte starter et lag sammen. Du møter så mange underveis da, som kanskje ikke er sterke nok, men som viser og har sitt hjerte for sporten da. 2, 3. Det er veldig mange som kommer hit i parken, og så ønsker de å gjøre øvelser som human flag, muscle-ups, frontlever, backlever, første dagen de kommer. Men de skjønner ikke at det ligger masse arbeid bak de øvelsene, og man kan ikke begynne med de vanskeligste øvelsene først. Du må rett og slett bygge opp en solid grunnstyrke. Det vi kaller for basic øvelser, som er pull-ups, push-ups, dips. Rett og slett ha en ganske gjennomtrent fysikk da. Når vi først startet med sånn egenvektstrening, eller street workout, så var det veldig få som egentlig skjønte hva vi holdt på med. Men nå, 3 år senere, så ser jeg på det treningsstudiet jeg trener, så er det veldig mange som prøver å gjøre det samme. Nå har det begynt å vokse en interesse for det her i Norge.
vanskelig å si noe helt konkret om hvor street workout startet på verdensbasis. Det vi vet at calisthenics har eksistert siden tidenes morgen, da dette handler om trening med en kroppsvekt. Det noe man har gjort til og med før man hadde begrep for det. Street workout derimot et ord som har kommet de siste årene, og det spekuleres veldig hvor dette kom fra. Det oppstod vel først og fremst i USA. Det er i hvert fall der hele fenomenet etter min mening startet. Kommer og brenner fra Østblokklandet. I Ukraina i hvert fall så er det treningspark hvert tredje kvartal. Fant de ut at det her er bare for lagt ut på YouTube? For meg så var det der det oppstod, YouTube. Med brorskapet og søsterskapet og familien i street workouten. Det rett og slett at vi vokser fordi vi vil at sporten skal bli større. Og vi samler oss, og vi blir kjent over landegrenser. Så jeg tror det som så sykt unikt for det vi driver med, at hvis jeg stikker til en park hvor som helst i verden, der jeg ser folk drive med street workout, så blir du tatt imot med åpne armer når du skjønner når du deler, eller går frem med at du deler det her. Mest inkluderende sporten jeg har vært borte i mitt liv.